Her har du en Arida Venti romventilator, og det som genialt med den, det at den har et teleskopisk rør her, så det veldig enkelt å tilpasse rørets lengde til veggens tykkelse. Hva gjør du om du har en veldig tynn vegg? Jo, du kjører røret helt sammen her, og da har du ytterdelen her, den skal stå på utsiden av veggen, kommer her, og grensen da blir 27 cm. Hva gjør du hvis veggen din er tynnere enn 27 cm? Jo, da kan du sette på denne delen her. Det er en forlengelse som gjør at veggen blir tykkere, kan du si. Dette er et tilleggsprodukt, så du må kjøpe det separat. Men det er veldig enkelt å tre denne her innpå røret sånn. Og da ser du at innerdelen blir mye tykkere. Og setter vi på utdelen der, så har vi nå 17 cm. Så med denne boksen her på innsiden, så kan du da ha røret gjennom en 17 cm tykk vegg. Hva gjør du hvis veggen din er enda tynnere enn 17 cm? Da kan vi jukse det til med denne boksen her, som skal stå på utsiden. Her ser du at du har et ganske stort hull og god plass, så du kan tre denne her litt inn på det røret. Det er ikke mye mer plass du får, men hvis vi gjør sånn, så vil jeg si at da kan vi ta og skrape det ned til 14-15 cm. Har du tynnere vegg enn det, da må du finne en annen løsning, men det er veldig tynn vegg. Så her finnes det muligheter. Begge disse to boksene her er tilleggsutstyr, men vil du ha en romventilator i en vegg som er tynn, så har du altså muligheten her.